Man får virkelig mye for pengene I Danmark. Psst, Chalotte, Whiteaway har kommet til Norge. Kunne du ikke sagt det litt før? Da gjør vi det nå. Whiteaway har kommet til Norge, og hjemmesiden vår proppfull med gode tilbud. Indesit vaskemaskin, nå bare 1999. Eller Siemens kvalitetsoppvaskmaskin til bare 5499. Jamen, jeg synes, Whiteaway helt vildt nemt. Det virkelig styr på tingene. Hold levering. Nej, Charlotte. Whiteaway har gratis levering til de aller fleste stedene I Norge.